Hei og hjertelig velkommen til Dokument Dagsorden den 30. april 2024. Og jeg vil også ønske velkommen til Christian Skaug. Takk for det. Ja, vi skal starte med en sak som vår kollega Atle Hansson har skrevet om dette disse EU-planene om å utvikle digital slave-ID, som han kaller det i sin overskrift. Her er altså Norge selvfølgelig sterkt involvert, og dette digitaliseringsdirektoratet har jo vært med på utviklingen av dette her allerede i nesten et år. De startet i mai i fjor. Og entusiasmen er jo selvfølgelig stor, men her er skremslene ganske mange og tunge, Christian. Du kan jo bare begynne, og så kan jeg fortsette med noen innspill underveis. Ja, altså her er det da fryktelig mye informasjon om alle mennesker som blir samlet i ett system. Altså i Norge så har vi jo BankID for eksempel, som da det ble lansert så tenkte man ja, ok, dette her er en måte for å logge inn i våre bankkonti, sant? Sikker identifikasjon og sånn. Men da tenkte vi jo på det som saklig avgrenset til banker, men så etter hvert så ble jo systemet også utvidet til å omfatte offentlige tjenester. Altså hvis du skal logge deg inn på skatteetatens sider, så må du ha bank-ID og en hel masse andre ting, hvor noe som man tenkte kanskje var begrenset til privat sektor, til bank, og så plutselig så er det også offentlig sektor som er inne i bildet, så et resultat er jo for eksempel at banksystemet kjenner alt som står om deg i folkeregisteret, hvilket i utgangspunktet man skulle tro var helt i strid med personvern og skille mellom privat og offentlig. Men nå vet vi jo at disse såkalt offentlig-private samarbeidene, de har grepet om seg noe voldsomt, og vokst seg til et slags monster, hvor det er helt umulig å si hvor det offentlige og private begynner og slutter. Og, altså, systemet tilsvarende bank-ID har man jo da også i andre europeiske land. Her nede for eksempel så har de noe som alle omtaler som SPID. Det er en forkortelse som står for Sistema Publico di Identità Digitale, altså offentlig system for digital identitet, som er akkurat tilsvarende. Hvis jeg for eksempel skal skifte fastlege, så kan jeg gjøre en av to ting. Jeg kan sette meg i sofaen med mobilen eller laptopen, og så kan jeg logge meg inn på de offentlige systemene med denne spidden. Og så kan jeg skifte fastlege. Eller så kan jeg da gå til et kontor som da ligger langt fra der jeg bor. Det ikke stopper noen buss ved siden av, det er umulig å parkere. Og så kan jeg stå i en kjempelang kø og komme fram til en saksbehandler etter en time, hvis jeg er heldig, og gjennomgå en papirmølle. Så alt er da selvfølgelig mye enklere, ikke sant, med disse digitale systemene, og da forføres man jo da inn i en sånn komfortboble hvor man bare stilltiende aksepterer og utleverer hele sitt privatliv. Men EU skal jo gjøre mye mer. De skal jo da ha både førekort og banktransaksjoner og helsekort og jeg vet ikke hva, identitetskort, alt oppe i samme såkalte lommebok. Og dette her er jo altså en personvernkatastrofe selvfølgelig, fordi noen skal jo vedlikeholde og ha oppsyn ved disse systemene, de kan jo da se akkurat hva de vil. Hvis informasjonen kommer på avveie, så er man jo svært sårbar, så dette her er jo ting som altså det gode gamle datatilsynet på salig Georg Apenes tid ville jo ha blitt rystet over, ikke sant? Men i dag så skjer det helt uten offentlig debatt. De kaller det jo frivillig, akkurat som de kalte bank-ID frivillig, men hvor frivillig det er, det merket jo jeg når jeg
ødela mobiltelefonen mens jeg var i Budapest, så tenkte jeg jo umiddelbart at mobiltelefon, ja, det er ikke noe stress, det kan jeg fikse når jeg kommer hjem. Men sånn er det jo bare ikke, fordi du er jo helt avhengig av den mobiltelefonen. Vi er tvunget inn i et digitalt system, fordi jeg kom meg jo ikke inn på banken. Jeg kunne ikke betale regninger, for da måtte du ha BankID. Eventuelt så kan du ha en sånn derre ting du trykker på, da, men den lå hjemme i Norge. Og dessuten, så når jeg er i utlandet, så liker jeg å bruke å ha bankkortene mine nedlastet på mobiltelefonen, slik at jeg kan legge igjen lommeboka hjemme når jeg går ut på byen. Ikke fordi at jeg er så redd for å bli ranet, f.eks. i Budapest, men hvis du mister noe, så har du iallfall kredittkort, og du er jo i utlandet, ikke sant? Og jeg så på den reklamen som Atle hadde linket til, hvor de fortalte hvor fantastiske nyheter dette her ville gi oss. Vi kunne bestille sånne reisekort, altså typisk månedskort i utlandet. Men altså, det kan man jo allerede nå. For å bestille et månedskort i Budapest kan man sitte hvor man vil i verden, bare man laster ned appen til Budapest Go. Det er bare tull, alt sammen. Ja, det er jo veldig snikende utvikling, da. Fordi at man tenker at ja, ok, her kommer det en ekstra tjeneste. Det er sikkert fint. Men til slutt så er det jo da en hel rekke tjenester som du ikke får utført på noen annen måte. Annet enn i teorien, da, med stort ubehag. Og dette har jo pågått i lang tid, så det har jo vært en snikende utvikling. Og nå som den liksom står for å ta det endelige steget inn i den totale overvåkning, så våkner liksom noen opp og ser at oi, her har det allerede i noen tiår pågått en prosess som vi ikke har kjent særlig godt til. Og nå er det da to avgjørende steg som står foran oss, ikke sant? Det ene er at disse forskjellige systemene som da finnes i de forskjellige europeiske landene, nå skal integreres til ett system. Altså et kjempedigert gorilla-system sentralisert i EU, og som vi da er med på fordi vi er EØS-medlem. Og dette her har med det indre markedet å gjøre, så da har ikke vi noe valg. Det andre er at det pågår en krig mot kontantene, som praktisk talt er vunnet i land som Sverige og Norge, men ennå ikke i land som Italia og Tyskland. Men det er den veien det går. Og da vil alle betalinger altså bli sporbare, fordi alle betalinger skjer digitalt. Så da kan man tenke seg, da, du har alt av personopplysninger, alle dine interaksjoner som har å gjøre med økonomi, offentlige myndigheter, helsehistorikk, hva som helst. Alt er på ett sted. Og dette er jo noe de færreste vet. Og hvis det skulle komme opposisjon mot dette her, så ville de jo da få et kjempestort teknisk, juridisk problem og sette en stopper for det. Fordi nå har du jo da, ikke sant, oseaner av lovgivning, forskrifter i EU og i medlemsstatene som allerede er innført, som da rusler og går. Og hva skal man erstatte dette her med? Så dette blir jo på en måte som å snu et tankskip, da. Eller det blir som å snu 100 000 tankskip, egentlig. Det er bare en sånn monstrøs juridisk greie som bare går videre, altså uavhengig av hva folk gjør, nesten. Og så er det jo en del man kunne kalt det konspirasjonsteorier hvis ikke det allerede har skjedd, da. Men vi så jo hvordan Trudeau stengte bankkontoene til trøkkerne som demonstrerte, ikke sant? Vi har jo sett hva som skjedde med Nigel Farage, hvor banken hans bare utestengte han fra sin bank uten at han skyldte dem noe som helst, og ikke hadde gjort noe galt.
Og dette her kan trekkes så langt da, som at nå vet vi jo det at både i USA og i Europa, spesielt i Tyskland, da, så anser man jo politiske motstandere som en trussel mot demokratiet. Så kanskje neste gang vi skal stemme, så må vi bruke EUs digitale verktøy for å legitimere oss og registrere hva vi stemmer på, og da kan de jo sperre kontoene til alle tyskere som stemmer på AFD, Christian. Det høres helt sinnssykt ut, men altså, det har jo allerede skjedd. Ja, det er sinnssykt, men altså, dette med å forby politiske motstandere i praksis, det har vi jo allerede sett. Altså, var det ikke Belgia, man hadde et parti som het Flams Blok som ble forbudt, altså de hadde over 20% av stemmene. Den første gangen Frihetspartiet i Østerrike vant valget, så ble jo hele landet boykottet av hele resten av EU. Sånn at du kan si disse totalitære dragningene, de finnes jo der. Så når du da får dem i kombinasjon med en digital teknologi, så blir det jo ganske formidabelt. Et annet scenario da. I dag, hvis du bestiller en flyreise, så hos mange selskaper så er det sånn at du får et tilbud da, om at du kan betale litt ekstra for CO2-kompensasjon for flybilletten. Det er jo da helt sikkert noe som de aller fleste normale mennesker bare blåser i, men kan man jo tenke seg da at de som ikke betaler CO2-kompensasjon i et eller annet fremtidig litt mer totalitært system enn det vi har nå, de vil da kanskje få noen negative sosiale kreditpoeng, sånn som man får i Kina allerede hvis man får en bot eller man har drevet med asosial adferd på en annen måte. Så kommer jo det da sikkert også inn i denne lommeboka di da, som du har med deg overalt. At, hvis du har vært slem gutt, så kanskje du må betale litt dyrere for noen tjenester også. Så det totalitære potensialet her er jo enormt, og hvis de teknologiske mulighetene først finnes, så vil de bli brukt. Altså en stat vil alltid finne måter å kunne loppe borgerne for mer skattepenger for å opprette et nytt register. Så dette er systemer som bare tar sikte på sin egen opprettholdelse og sørger for at deres egne klaner, tjenestepersoner, har da fordel av systemet. Dette er en innebygd forbannelse i alle maktsystemer, at etter hvert så begynner det bare å tjene seg selv, og ikke de personene som de utgangspunktet var ment å tjene. Ja, litt interessant at du nevner det med Kina. Jeg tror det var i 2018 at jeg skrev om dette social credit system som de har der nede, hvor de blir overvåket overalt, og hvis du går på rødt lys så får du minuspoeng og tjo og hei, og da kan du miste retten til studier og retten til å reise ut av landet og så videre. Og da var titelen på den artikkelen jeg skrev da, det var «Er Big Tech det nye social credit system», ikke sant? Men nå har jo EU, de prøver jo å ta makten over big tech også, for de mener de ikke undertrykker nok og sensurerer nok det de kaller desinformasjon, som selvfølgelig er et helt idiotisk begrep, fordi hvis det er noen som bedriver desinformasjon, så er det jo EU selv. Jeg vet ikke om du så den saken på NTB. Det vi ser for oss her er jo selvfølgelig at man får en sammensmelting. Altså, la oss huske på at Big Tech, altså Google, Twitter og alt det der, det ble jo startet opp takket være at det amerikanske sikkerhetsapparatet, forsvarsdepartementet og så videre, sponset disse folka som startet disse selskapene. Som da etter hvert ble private, men de har jo likevel blitt instrumenter for staten, den amerikanske i hvert fall. Og da kan man se for seg at EU ønsker å gjøre noe lignende, at de vil piske big tech til lydighet, sånn at de kan samarbeide, sånn at de kan bruke big tech som et instrument. Så da, det er mange som allerede nå har gitt Google kontroll over alle passordene sine, ikke sant? Til forskjellige innloggingssystemer, altså aviser, jeg vet ikke hva.
sikkert masse annet også. Så tenk deg da en sammensmelting av det totalitære potensialet i big tech og big state, altså store EU sammen. Da kommer du ikke langt som et skarve individ, vet du, som er borger i en stat som også har outsourcet all makt til Brussel. Du er liksom ikke engang en undersått lenger. Og så står du da opp mot et teknokratisk monster som det er helt umulig å få i tale på noen menneskelig måte. Ja, jeg husker jeg skrev allerede den gangen at det verste er at vi lar oss overvåke frivillig også. Alle går rundt med mobiltelefonen i lomma til enhver tid. Folk kjøper smarttelefoner, smart-tv-er, smart-kjøleskap og alt mulig. Og der ligger jo det er jo helt orwellsk. Men vi skal stanse dette tema, og så skal vi gå videre til Tyskland etter en liten pause. Hei! Vi i Dokument er glade for at du leser oss hver dag, lytter til Dokumentradio og ser på DokTV. Redaksjonen produserer døgnet rundt og trenger både abonnement og donasjoner. Dokument er unikt i Norge. Vi er det eneste virkelig konservative mediehuset. Støtt oss på Vipps nummer 638941. Det kan så. Vipps nummer 638941. 638941. Eller bli abonnent. Er du lokallagsmedlem? Ikke det? Nei, da har du muligheten å melde deg inn. Velkommen til oss. Kulturkamp i klasserommet av Susanne Wiesinger. Hun beskriver det samme fra klasserommet sitt i Wien som oppleves i klasserommene i Norge. Den er verdt å lese. Du kan få kjøpt den hos Dokument Forlag. Ja, resten av sendingen vår skal faktisk være litt optimistisk, for det er håp selv om det ser mørkt ut, og vi ser det fra flere kanter. Vi starter i Tyskland, og det har vi jo sagt tidligere at Tyskland har en kultur som gjør at kanskje redningen finnes der, selv om de har kanskje vært de verste i den siste 10-15 års perioden vi har opplevd. Og nå er det, og dette har du skrevet om, Christian, det er altså ikke-muslimer i flere land, også her i Norge, blant annet Lili Bandehi, som jeg har møtt et par ganger, veldig hyggelig dame, og ganske tøff i hva hun uttaler seg, og nå har vi fått en lignende i Tyskland. Hun heter Sana Ramadani. Kan du fortelle litt om henne, Christian? Ja, det er vel ikke helt riktig å si at hun dukker opp nå. Hun har vært kjent i mange år. Altså, dette her er en dame som ble født i det daværende Jugoslavia, altså i den jugoslaviske republikken Makedonia, helt sør i det som var Jugoslavia. Og i 1991, tror jeg det var, så kom hun da med sin familie som 7 år gammel jente til Tyskland. Så hun er da vokst opp i Tyskland. Og hun hadde da en opphavlig familie som var ganske strenge muslimer. Moren også, faktisk. Faren var dessuten voldelig. Hun levde da i en familie hvor de mannlige medlemmene nøt stor frihet, og de kvinnelige ikke gjorde det. Og ja, moren med hijab og alt dette her. Da hun var 18, så bare brøt hun med familien. Altså, hun dro rett på krisesenter. Altså, faren slo henne jo, ikke sant? Og så hun klarte da å bryte både med familien og islam, og skaffet seg et helt, skal vi si, vanlig borgerlig europeisk liv med mann og familie. Jeg har vel 2 barn, så vidt jeg vet. Men det som er spesielt da, er at hun gikk
gikk over til aktivisme, altså først som ungdomspolitiker i CDU, og siden så ble hun da en del av denne feministgruppen som heter Femen, som har gjort seg bemerket med ja, ganske spektakulære demonstrasjoner av og til. Også i 2017 så skrev hun en bok der hun gikk ut mot det hun kalte den tilslørte fare, og da er det jo selvfølgelig hodeslør hos kvinner hun snakker om, da, at hvordan det blir brukt som et undertrykkelsesinstrument og et islamistflagg, og i det hele tatt hvordan islams sosiale kontroll ødelegger livene til muslimer, også i Tyskland. Så hun har jo da føyd seg inn i en rekke av islamkritiske forfattere i Europa, og i likhet med mange andre så ble hun truet på livet. Og hun ble, jeg tror også hun ble angrepet og gjennomgikk en spontanabort etter at hun skrev den boken i 2017. Politiet nektet henne å få beskyttelse, altså helt rystende, ikke sant? Altså, hvem er det som fortjener beskyttelse om ikke en sånn person? Men hun har jo da altså klart seg, har blitt liksom en del av offentligheten i Tyskland og uttaler seg da kritisk om det som pågår. Og den islamiseringen i Tyskland, den er jo nesten hemningsløs. Altså, når du har 1100 mennesker som går på gata i Hamburg og skriker og vil ha kalifat, og tyskere bare står som umælende fe og ser på, så tar altså hun ordet og sier at, nei, ærlig talt, altså, jeg fant friheten i Tyskland, jeg kunne bryte med islam og med min familie, og jeg fant frihet. Da skjer det ting som truer min hardt tilkjempede frihet til det som nå er mitt hjemland. Jeg vil ikke at Tyskland skal bli ødelagt av islam. Og det sier det altså en person som har innvandret fra et muslimsk område. Dette er, ja, det, hva skal vi si, dette burde jo være en lærepenge da, for alle europeere, ikke minst de som ser hvilket vei det bærer ved denne hersens islamiseringen. Altså, vi har styresmakter, politikere som pynter til Ramadan, som er ivrig etter å overholde muslimske helligdager og sende hilsener. Altså, og så later de som om de ikke ser denne medaljens bakside. Så dette er jo da, hun er selvfølgelig ikke den eneste som har gjort seg sånne erfaringer. Altså, bak henne så er det sikkert tusenvis av andre, men hun er jo da, skal vi si, en som gir denne usynlige menneskemengden en stemme. Da. Så hun burde jo være mye mer fremhevet og løftet frem av medier, politikere, men det er liksom bare unntaksvis at sånne, ja, helter får komme frem i lyset. Da. Så det er befriende at det skjer av og til. Ja, jeg er klar over at hun ikke er ny i Tyskland, siden jeg har jo sjekket boka hennes som kom i 2017, men hun er et nytt navn for, jeg vil regne med, et nytt navn for de fleste nordmenn. Og jeg vil peke på underteksten i titelen til hennes bok, fordi det er ganske interessant. Den boken som heter da «Den tilslørte faren», og underteksten er «Muslimske mødres makt og tyskernes toleransemani». Fordi dette er et velkjent begrep, Christian. Og den toleransemanien og tilknytningen til at man velger å støtte seg opp på de mest radikale muslimene, det ser vi jo her i Norge, og det så vi i dag også på pressekonferansen som politiet hadde, hvor de har bestemt seg for å opprette nye politistasjoner overalt i såkalte utsatte områder. Nå er det lov å si det i Norge også, da, plutselig. Og da sier de hvem de skal samarbeide med, og så sier de liksom i forbisetningen trossamfunn. Og da alle skjønner jo at det er moskéer. Ja, og da gir man ekstra sosial kontroll til et miljø som allerede hadde det i bøtter og span fra før. Og det er
vet du, det er som å samarbeide med pyromaner med sikte på økt brandsikkerhet i samfunnet. Altså det er som om Tyrkias president Erdogan aldri skulle ha sagt at moskeene er våre kaserner, ikke sant? Minaretene er våre bajonetter, og jihad er vår vei, og alt det der. Alle informerte personer vet dette her. De vet at folk med terrortilknytning i Europa, de har som regel frekventert moskémiljøer, og likevel så skal man altså da innlemme disse høyst tvilsomme miljøene i liksom det respektable samfunnet. Det bildet på en trojansk hest er jo passende her, vil jeg si. Ja, vi har jo nevnt det tidligere også, jeg husker det så godt, for det var jo politikammeret ligger jo like ved der jeg vokste opp, Romerike politikammer, som da inviterte han der lederen for Islamnet, Fahad Qureshi, for å snakke om ekstremisme. Han er jo en av de mest ekstreme vi har, ikke sant? Det er helt idiotisk, og i dag har det jo bare sånn kort nevnt da, vært et angrep med noe som ser ut som et samuraisverd i London. Og det første politiet kommer ut med er at nei, det er ikke noe terror. Enda vi ser på bildene at det ser jo veldig ut som at det kanskje er en muslim, men vi vet jo ikke, det er ikke bekreftet altså. Men utseendemessig så han jo ut som en typisk terrorist. Nei, men det fant de ut i løpet av et kvarter politiet i London. Ja, vi vet vel ikke så mye om denne mannen. Altså, han kan jo være europeer for alt du vet. Altså, om han har skjegg. Så, av de somatiske trekkene så kunne man ikke si noe om bakgrunnen egentlig, men Det er veldig merkelig dette her, og den refleksen som politiet nå har over hele Europa, altså før liksom røyken har lagt seg, og omtrent mens situasjonen pågår fremdeles, så kommer det straks i avisene at nei, politiet utelukker terror, eller mistenker ikke terror i det hele tatt, og ja, etterforsker i hvert fall ikke i den retningen. Og så har det jo skjedd ved flere anledninger at etter noen dager så har det vist seg at jo, nå har påtalemyndigheten for terrorsaker tatt over, og det var kanskje noe terror der likevel. Men den første refleksen er liksom alltid å prøve å roe opinionen. Så den skal få bli søvnig av en eller annen grunn. Den skal tenke at ja, det var ikke terror, nei, men da var det kanskje greit da. Men det er jo ikke så greit når det dør en 13-åring da. Altså, det er jo... Altså, midt på lyset, eller ja, det var tidlig om morgenen dette her, men altså, det må jo ikke, det skal jo ikke være sånn i et sivilisert samfunn at du ikke kan gå ut tidlig om morgenen uten å risikere å bli hugget ned med sverd. Nei. Nei da, det var en liten digresjon der, men jeg ville bare nevne det, fordi den saken er jo fortsatt under utvikling, hva vi vet da. Ok. Så er det da ungdommen som er håpet, nok en gang. Og det synes jeg er herlig, men jeg har jo sagt det tidligere, og jeg synes jo kanskje vi burde tatt bedre vare på ungdommen. Men nå er det en undersøkelse som viser at selv jentene begynner nå å forlate venstresiden. Og var det 46% eller 47% i en ny meningsmåling som sier at de vil stemme på Høyre eller FRP? Og da er det i hvert fall i bevegelse mot noe som ligner på en fornuft, selv om verken du, Christian, eller jeg antageligvis er så store tilhenger av Høyre, men uansett, det er en bevegelse som er litt overraskende på en måte, men på en annen måte ikke. Men hva er din kommentar til denne utviklingen? Ja, det er overraskende, fordi det vi har sett i mange år er at unge menn går til Høyre, mens unge kvinner går til venstre. Det har vært en tendens, ikke bare i Norge, men også i andre europeiske land. Og her var det kvinner mellom 18 og 24, var det det? Altså når nærmere halvparten av dem vil stemme på høyresiden, så er det overraskende. Det må jeg si.
Ikke fordi jeg tror at det er noe særlig vits å sette sine forhåpninger for fremtiden til Høyre og FRP. Altså, jeg tror de kommer til å bli akkurat like handlingslammede som de andre. Men det er jo uansett et tegn på en nyorientering, da. At de som da bestemmer seg for å gå til Høyre politisk, de har sett seg om etter et alternativ, og da har åpenbart ikke vært fornøyd med det de har tilhørt før. Så det er jo politisk svært betydningsfullt. Hvis nå unge kvinner også begynner å følge etter unge menn. Altså i Sverige for eksempel, så har jo Sverigedemokraterne vært størst blant unge menn i mange år. Akkurat som AFD har vært størst blant unge tyskere i mange år. Og dette er jo noe som bekymrer strategene i de gamle maktpartiene, selvfølgelig. Jeg vet ikke, jeg så at han, FPU-lederen, var jo ute og kommenterte i den undersøkelsen, hva heter han igjen? Simon Welle. Ja, Simon Welle. Så jeg vet ikke om det var tilfeldig at det plutselig kom opp denne drittpakken på ham, og han hadde noen sånne... hadde begått noen mindre narkotikaforbrytelser i ungdommen, så det var jo litt uheldig for henne. Men det er liksom påfallende, fordi at nå som det er bare noen uker igjen til EU-valget, så har det jo pågått en sånn hetskampanje mot AFD og rettssaker og sånn, ikke sant? Hvor de forsvarer seg i en administrativ domstol mot å bli stemplet som et ekstremistparti i sin helhet, og ikke bare ungdomsbevegelsen, og ikke bare noen regionale partier. Så man ser liksom kloen til maktapparatet som forsøker å stritte imot, da. Men det er jo grenser for hvor lenge du kan, skal vi si, stanse en ny politisk tendens som griper om seg blant folk. Jeg har for øvrig merket til at han unge Høyre-lederen, nå har jeg helt glemt hva han heter, men han har jo gått ut og sterkt, ja, Svenneby, ja. Ola Svenneby, og gitt sin støtte til Simon Welle, da. For det er jo noen år tilbake dette her skjedde, hvis jeg har forstått det riktig, men jeg har ikke full kontroll over denne saken, så correct me if I'm wrong. Men det som er greia, det er at Arbeiderpartiet har jo tapt blant unge kvinner i en lengre periode. For eksempel ved sist stortingsvalg så var det bare 14% av kvinner mellom 18 og 34 år som stemte på Arbeiderpartiet. Men jeg vil anta, uten at jeg har full kontroll over det, at det var ganske mange unge kvinner som stemte på SV og Miljøpartiet, Det Grønne og Rødt og slike ting, men nå er det jo altså sklidd helt over. Og det er ganske interessant, fordi kvinner er jo de som merker på mange måter, i alle fall på en måte som vi menn synes er mest sårbart, da. De merker jo konsekvensene på en annen måte enn vi menn gjør. Når det gjelder for eksempel innvandringen som Arbeiderpartiet har markedsført nå i 40 år eller noe sånt. Tror du det kan ha noe med saken å gjøre, eller er det bare økonomi og strømpriser og sånne ting som spiller inn? Ja, det er vel litt kultur også, tror du ikke det? Altså, det er klart kvinner er mer sårbare for visse former for innvandringskriminalitet, altså voldtekt og sånt, men... For Arbeiderpartiets vedkommende, når du ser sånne initiativer som Søndre Nordstrand Arbeiderparti, som plutselig begynner å feire disse her iftar-måltidene sammen med moskémiljøer, så må jo da, skulle jeg tro, unge norske kvinner som føler tilhørighet på venstresiden, de må jo bli litt betenkt. Når de ser at deres eget parti begynner å flørte med moskémiljøer, altså, da har man jo i bakhodet kjønnsdelte forsamlinger, og man vet jo hva som finnes av sosial kontroll og alt dette. Altså, ting som står, man skulle jo tro, milevitt fra unge sosialdemokratiske kvinners idealer. Altså, tenk på hvor mye man... nedsablet såkalte kristne mørkemenn før. Altså,
Det, i den grad de representerte noe mørke, så var det altså ingenting sammenlignet med de kreftene som de flørte med nå. Altså. Og det er jo i så fall bare et sunnhetstegn hvis det er flere som begynner å betakke seg for dette her. Altså, i Arbeiderpartiet har det vært flere kvinner som av og til har gått ut og sagt seg betenkt, men de er jo blitt raskt borte da, og ingen har liksom trukket linjen mellom dem. Nei, jeg tenkte jeg skulle nevne, det er en ung, de kaller henne supertalent da, Julie Eikeland, som er bare 23 år gammel og er tidligere fylkesleder på AUF i Stavanger-området, om det var i Rogaland, det er jeg ikke helt sikker på. Men hun sier jo sånne ting som, er det Astrid Hoem hun heter, hun AUF-lederen, altså, hun er villig til å si det rett ut. Arbeiderpartiet er i en krise, og hun får støtte av han avtroppende Torstein Tvedt Solberg. Og hun får også støtte på lederplass i Aftenbladet. Fordi at tendensen til Arbeiderpartiet har jo alltid vært noe sånt som å si at politikken vår er bra, men vi formidler ikke godt nok hvor fantastisk vi er. Omtrent da, nå overdriver jeg kanskje litt, men det er jo en så klassisk uttalelse. Vi må få ut til folket hvor fantastiske vi er, Christian. Ja, det er jo sånn, kan si, maktpartier har jo alltid hatt en dobbelt kommunikasjon. Altså, en ting er hva du sier til offentligheten, en annen er hva du gjør av oppvask på kammerset når du skjønner at du er nødt til å gjøre noe annerledes. Og det er alt større, for eksempel, er jo en mester i å bullshitte om dette her. Altså, ja, vi må bare sørge for å forklare vår politikk godt nok for velgerne og sånn, og så er det jo den de selvfølgelig da merker fruktene av, de bittre fruktene av, merker på kroppen at de ikke har like god råd. Altså, så det er en ganske hjelpeløs forklaring. Altså, hvor lenge kan Arbeiderpartiet fortsette å miste oppslutning og likevel holde fast på denne fasaden? Det kan man jo lure på, men da er det man tenker i andre baner at det er egentlig ikke så viktig for Arbeiderparti-eliten om den mister oppslutning eller taper et valg, for den vet jo at i så fall så er det Høyre som vinner, og Høyre og Arbeiderpartiet er stort sett enige om de store og viktige sakene, så om de da fortsetter å alternere ved makten, så er på en måte deres ja, komfortable liv er jo uansett garantert. Så dette er jo en slags skavank med all politikk i Norge, at den er så elitestyrt at de som er på toppen, de er alltid uberørt av det som skjer. Så hva som skjer på grunnplanet og med de hersens velgerne, det er helt uten interesse. Ja, Eikeland, hun sier jo dette her da, jeg skal bare lese det opp så det blir helt korrekt. Den lave oppslutningen blant unge kan spolere hele sosialdemokratiets fremtid. Det er jeg utrolig bekymret for. Vel, jeg hadde ikke hatt noe problem hvis sosialdemokratiet forsvant, jeg, men det er jo veldig unorsk å si det, for hele Norge er jo egentlig sosialdemokrater. Jeg vet ikke hva du er, Christian, men jeg har jo sagt tidligere at velferdsstaten er en selvmordspakt. Altså, det er en utopi som ender opp med en selvmordspakt, og det står jeg for da. Du vet, etiketten sosialdemokrati har jo et helt annet innhold bak seg i dag enn den hadde for eksempel da vi ble født. Altså, man kalte seg jo sosialdemokrater da også, men det har jo skjedd en voldsom endring. Altså, for hvis du går 50 år tilbake, så hadde vi, ja, for det første ikke oljerikdommen, vi hadde ikke den kjempestore offentlige sektoren. Man hadde et helt annet arbeidsliv der folk da rent faktisk hadde praktiske jobber. Altså, du hadde en arbeidskultur, en sans for det ærlige arbeidet, ikke sant? Gjør din plikt, krev din rett. I mellomtiden så er vi jo da blitt langt på vei avindustrialisert. Mange sektorer og offentlig sektor har blåst seg opp til en sånn elefantstørrelse hvor jeg vil si at man ikke har den samme
skal vi si, arbeidskulturen, de samme holdningene som man hadde, skal vi si, den generasjonen da, som tar slutt med altså, Trygve Bratteli, Oddvar Nordli og så videre. Når disse her da avløses av den moderne generasjonen fra Gro Harlem Brundtland og frem til våre dager, så skjer det et kulturskifte der samfunnet forvandler seg til det ugjenkjennelige, og så forsøker man da å bevare en slags myte om sosialdemokratiet som en konstant som har bestått i hele dette tidsrommet. Men en industriarbeider på 1970-tallet ville jo aldri i verden kjenne seg igjen i det arbeiderbevegelsen såkalt er blitt nå. Det ville vært totalt fremmed for ham på mange måter. Det er jo ganske interessant at selv Raymond Johansen skrev i Aftenposten, jeg er ganske sikker på, jeg husker ikke akkurat hvilket år, men det er ikke fryktelig lenge siden, hvor han skrev om det velferdssamfunnet han vokste opp i, når han har jo jobbet i industrien på en eller annen måte, jeg husker ikke hva slags rolle han hadde, men der hadde de en sykekasse, hvor alle måtte putte så og så mye kroner opp i kassa, for i tilfelle noen ble syke, og så fikk de penger fra den sykekassa. Og da blir det jo en slags lojalitet, og det som jeg beskriver som et velferdssamfunn, at man tar vare på hverandre når noen sliter med et eller annet, og det er jeg veldig for. Men når det er en velferdsstat, så forsvinner 80% av pengene til å betale byråkrater og folk som driver med bullshit-jobber og alt mulig sånn. Og det er to forskjellige ting. Det systemet var perfekt så lenge det var ærlig, men det var jo når ærligheten forsvant. La oss minne om et annet viktig øyeblikk. Husker du Rune Gerhardsen? Han skrev, når kan dette ha vært da? Cirka 1990 kanskje? En bok som het Snillisme på norsk, hvor han og da skrev ganske bestyrtet om hvordan da ikke minst innvandrere misbrukte offentlige velferdsordninger. Altså man kunne for eksempel ha fått en vaskemaskin gratis fra det offentlige, som man siden solgte og fikk ny vaskemaskin litt lenger down the road. Altså han pekte på sånne helt alminnelige ting som man med gammeldags samfunnsmoral så ned på. Mens i dag så har det da kanskje blitt mer sånn vanlig sluhet som har blitt mer utbredt, ja, ikke minst blant politikerne. Hvor mange regjeringsmedlemmer er det nå som har måttet gå av på grunn av private misligheter? Altså det der med å jukse og trikse seg til ting, det er jo nå blitt en politisk kultur. Men vi husker hvordan det gikk med Rune Gerhardsen. Da han hengte bjellen på katten, så var det slutten på hans politiske karriere i Arbeiderpartiet. Altså han kunne jo, hvis han hadde vært snill gutt og fulgt alle systemets regler, så kunne jo han ha nådd mye lenger enn bare å bli lokalpolitiker i Oslo. Men det gjorde han aldri. Altså det ble karrierebom for han, ikke sant? Og hvor mange var det ikke som tenkte som han? Altså den boka ble en suksess, så vidt jeg husker. Ja, det var et politisk selvmord, men en moralsk seier, slik jeg ser det. Og i dag så er det motsatt, for det er vel 7 statsråder som nå har gått av på grunn av, alt i alt er 10 statsråder skiftet, men 7 av dem på grunn av ulymskheter, som vi kan kalle det. Delvis svindel og plagiater og juks med pendleboliger, og jeg husker ikke alle tingene. Men jeg husker jeg har en kone som var tidligere gift med min far, som er veldig Arbeiderparti-dame. Og hun sa det at når Rune Gerhardsen gikk ut, eller liksom mistet kraften i Arbeiderpartiet, da gadda jeg ikke mer. Så nå er jeg ikke i Arbeiderpartiet lenger. Hun er en ganske godt voksen dame, som dere sikkert forstår. Så det som skjer er at de som tør å si fra, de blir sparket ut, og med EUs digitale nettverk så blir det vanskeligere å stå imot. Hva skal man gjøre? Jo, man må bare kjempe videre så lenge det går. Eller hva tenker du, Christian? Vi har jo ikke noe annet valg.
Nei, altså, det jo dessverre sånn at menneskeheten har hatt den leie uvanen å rydde noen av sine beste menn og kvinner av veien av og til. Det jo da gjerne de som har tatt bladet fra munnen og stilt maktpersoners skavanker til skue, så det jo ikke... Det ikke konsekvensfritt eller gratis å ta til motmæle, men altså, hva alternativet da? Det å bøye nakken til evig tid? Så alle får jo da prøve å gjøre det de kan. Keiseren er kliss naken, for å ha en avsluttende kommentar. Ja, jeg vil si... Tusen takk, Christian, for at du var med meg i dag. Selv takk. Så vil jeg takke alle som har sett på og lyttet til, og jeg vet at det er også noen som ser på oss på andre TV-kanaler. Så dere kan finne vår hjemmeside på dokument.no hvis dere har lyst til å kikke litt på hva vi skriver om og hva vi fokuserer på. Og husk at vi er faktisk fortsatt avhengig av støtte, så hvis dere likte sendingen og liker det vi driver med, så send oss gjerne noen kroner på VIPS nummer 638941. I morgen er det 1. mai, så hvis det er noen arbeidere som lytter til, så får dere kose dere gjennom dagen. Jeg har tenkt å jobbe. Ha en riktig god kveld.